Hallo! Da har det blitt 20. desember. Og hvis jeg får med meg stolen under bordet mitt nå, så blir det bra. I dag så har jeg funnet fram klippearket vårt. Tenkte vi skulle bruke en god del av det som er på det klippearket i dag. Jeg legger det litt til side så lenge. Jeg har også funnet fram papirdesign Dyson som heter Julelykt. Og den har jeg dyset ferdig her. Og så har jeg funnet Lunar Paste, Tropical Tango og Later Gator. Det er fordi jeg hadde ingen som var sånn superjulete farge. Så jeg tenkte at jeg skulle ta litt av begge. Det er bare katten min i bakgrunnen, hvis dere skulle lure på det. Så var jeg litt misfornøyd med at han ikke får gå ut i 15 minus. Og det får han ikke lov til. Så tar jeg litt av den andre også. Ikke sånn supermasse, kanskje. Og så, nå skal jeg ikke ha noen ting av det her tilbake i boksen, for nå blander jeg dem jo. Rett og slett bare jobbe litt begge veier. Det her blir en ganske kul effekt. Og jeg har jo ganske mye paste. Så jeg trenger ikke å skrape av alt. Jobber litt sånn frem og tilbake med den. Sånn. Så tørker jeg resten. Det er ikke så mye igjen nå. Og så skal jeg legge den her til side, så den får lov til å tørke litt, mens jeg klipper. Og da klipper jeg jo som alltid først alle delene. Bare rydde bort litt ting. Jeg vet i hvert fall at jeg skal bruke både blomstene og bær. Jeg skal ha kongler. Og så er jeg litt usikker på om jeg skal bruke den eller den, men jeg tror at jeg skal gå for den med konglene på. Jeg er ikke helt sikker enda. Så jeg klipper ut begge to, for sikkerhets skyld. Og så vil jeg hvertfall ha med en sommergren. Kanskje to. Og blåbær. De her skal jeg ikke ta med meg den gangen her, men resten tar jeg med. Og da setter jeg meg bare ned og koser meg med klipping. Sånn. Da har jeg klippet til den store gullmedaljen. Bakgrunnen min har blitt tørr. Og jeg skal bruke lykta inni på en måte. Det blir jo på en måte en krans det her også. Og jeg tenker at den skal få stå sånn. Og så skal vi se hvordan jeg kunne tenke meg å bygge den her videre.
Den ene er litt større der enn den andre, så jeg bytter over. Hvordan skal vi løse det da, Trond? Har jo litt lyst til å ha på begge, men jeg vet ikke helt. Setter den litt lenger opp, og så setter jeg på bæra under her. Nå har limet jo ingenting enda. Så jeg har mulighet til å gjøre om. Sånn. Kanskje jeg ikke trenger den bæra. Nei, jeg tror det blir bra, ja. Nå skal vi sjekke hvordan den blir i stedet. Nei, jeg tror jeg går for den her. Og da skal jeg faktisk lime inn lykta først. Fordi at den skal ligge bak blomstene. Og så har jeg deisa ut til glasset i farget papir. Sånn at jeg skal kunne se ut som det er lys inni. Det er så veldig mange andre måter man kan gjøre det på. Jeg valgte den letteste akkurat nå. Jeg har bare velget ensfarget ark. Man kan bruke gjennomsiktig papir, vellum, alt mulig rart egentlig. Og så kan man selvfølgelig lage faktiske flammer, eller illusjon av faktiske flammer inni det. Men det brydde ikke jeg meg noe om. Sånn. Og så begynner jeg bakerst og lager hele kransen opp ned på en måte. Jeg begynner baklengs. Lager den fra bånd og opp. Og fra bånd og opp, som i det bakerste elementet først. Eller fra toppen og ned, som i herfra og nedover. Kan dere velge hva dere syns passer best å si? Bare dere vet hvordan dere har tenkt. Så dere kjenner igjen måten å jobbe på til senere. Jeg trenger ikke ekstremt mye lim, men så prøver jeg ikke å ta det helt ut i kanten da, for å slippe å søle. Jeg må gjøre det samme her, jeg må begynne fra toppen. Ellers får jeg ikke limt på den nederste delen. Da er det bare den siste kongen igjen, og nederste delen. Før vi skal sette på tallet.
Man kunne jo selvfølgelig bygge det her opp på puteteip, men i og med at det inne i en bok, så er det veldig dumt. Fordi da blir jo papiret til slutt krøllete når det ligger sammenlokket og har luft under seg, som er i god plass. Sånn. Så har vi nummer 20, hvis jeg bare får tak i. Jeg tror jeg legger det nederst i hjørnet der. Må legge den opp på noe uansett, så da kan det like godt være nederst i hjørnet. Bare 4 dager igjen. Synes det er helt sprøtt, ja. Nå skal vi se. Ja, jeg legger på litt glitter, ja. Litt gull. Inni tuppen på bæra. Det her er jo bare fordi at jeg elsker glitter, at jeg gjør det. Det er helt valgfritt for dere. Og inn i midten av julestjerna. Sånn, da har vi snart tatt alle bæra da. Her fant jeg 2 bjeller, så dem lager jeg i helt gullglitter. Sånn. Jeg tror det holder, ja. Tror jeg sier vi er fornøyd der. Og så ses vi i morgen. Ha det bra!